I create you. Oh, tonnant. Yep. Bet you wish you turned away. Yeah, I'm ready. Oh. Det lukter boss. Det gjør det, ass. Plutselig ikke helt enda. I'll never have children for dinner. Har jeg hørt det nå? Jeg prøver meg på Dyson igjen da. Come on! Igjen! Jeg gir opp. Jeg gir opp. Jesus Christ. Men ikke legendary er det jo! Nei, ok da. Det ligger bare en grå ting på bakken her. Ja. Fy fader, så uflaks. Det er ikke nødvendig for meg å spille lotto i dag, i hvert fall. Det er helt sikkert. Med all den uflaksen du har nå, så må det jo bygge seg opp til noe, da. Det hadde vært kjekt. Oh, Jesus. Det her er noe boss-aktig greier, ja. Definitivt. Holy shit. Herregud. De kommer til å dytte meg over utenfor kanten her, liksom. Å nei! Helsike. Det var kjipt å bli dyttet ut for kanten der, ass. Ja. Åh, igjen. Cooking, little Cinder. Det nå da, eller? Hva skjer der da? Åja, hei. Never killed it. I hated it. Even though it's for a righteous cause, I can't do that ever again. Blir det sånn skikkelig morder du nå, eller? Jeg tror det går jævlig bra. The tribute arena is just up ahead. Follow me. Time to kill whatever a Vorkanar happens to be. Yep. It is time. You're only as good as your blade. Ikke noen butikk. Jo! Yes! Dendeli! Bra i butikken her nå. Bra, dette er ute. Herregud. Det var 145 damage på den der da. Dessverre det. Great sword of edginess. 225? På en hagle som heter Rumpy Pumpy. Rumpy Pumpy. Jeg har fulgt anbefalt.
noen av de sidequests da var jo ganske bra da. Ja, det var det. Det helt sikkert. Fan, det alt for mye drit her, holy shit. Holy. Og fast travel hit, og yes. For et liv! For et liv. Sitter den bare litt? Nei, stå stille. Se litt til høyre. Se mot boksen. Nei, gå tilbake. Gå. Ok, jeg står sånn da. Fuck. Bra, er det ikke noe? Hva er det du holder på med? Tar du bildet eller sånn, eller? Så stilte du. Ja, ok. Hvordan faen tar jeg det jævla bildet da? Er det de? Det var jo ikke noe bildeknapp. Kødder du på meg, eller? Ja, du var på det fotomode-greiene, eller? Ja, det var jo ikke noe... Jeg trodde det kunne være masse filter og sånne ting, ja. Det er det på andre spill. Vent da, skal vi se. Skal jeg prøve å ta... Det var jo ingenting. Jeg måtte screenshotte det og putte det i Paint og endre på det. Reset kamera, reset settings, toggle UI, close. Det er eneste jeg finner. Du kan stille på fokusen. Du kan gjøre det svart-hvitt. Film grain. Og det er det. Ja, ikke sant. Det var sugende innstillinger. På det der Ghost of Tsushima-spillet, så kan du gjøre jævlig mye rart på filter, og du kan stille på masse innstillinger og vær og full rulle. Ja, der har jeg sett folk har tatt noen veldig fine bilder, ass. Der og på Red Dead 2. Ja. Ja. Og her var det sånn, nei, det var ikke dritt innsikt. Ok. Der lukter båt. Ja, det gjør det, ass. En. To... Tre! Oi. Vi er bare på quest. Vi er det. Er det en dune boss? Er det en liten dude eller sånn for nå? Nei, kan nok hende det. Håper det er en sånn bitteliten goblin, eller trolljævel. Er det noen robotgreier, eller? Det ser ut som det, ja. Det er bare en annen goblin som styrer den, sånn, ass. Det er nok det. Yo, spoiler. Åh! Der, ja. Han vil hoppe. Er det critical på hele nakken, eller er det... Nei, det er critical i de... Oi, nå ser han på meg. Det var jo mye gøyere når han så på deg. Det kan jeg tenke meg. Å, kommer drager i tillegg. Fla
flammene igjen nå. Åh. Avslutt liv! Er det noen inni der, eller? Hæ? Hvem bomber? Vet du han der? Boom! Takk du! Måtte først den bombe på uen, så da skyter den etterpå. Han sitter på toppen der! Han gjør det! What the fuck? Goblins, you filthy little Greek gremlins! Defend your god! I command you! Ah. Ha det! Nå forsvant bare nede. Wow, fresh loot. Seriøst? Åh, så ræva. Ja, ja. Ja, hvis du hadde fått en legendary pistol atle med 200% melee damage og sånn. Sånn som jeg hadde på Borderlands 2, da var det heller 300% melee damage til og med. Ja, jeg tror det. Ja, det var så gøy. Hva er det du ga nå? Driver du flørte, Tom? Nei! None of this would have been possible without you. I think still, you skal ta bilde av dere i fotomål. Ta bilde da. Hvorfor stikker du mot meg også da? Skal være svart og hvitt. Det er sin eneste forte. Og så rammer jeg inn. Skal vi se, override fokus, ja. Kan jeg ikke bare ha fokus på dere? Da, åh! Dæven, det blir bra! Hva er det da? Og så gjør vi sånn. Æsj, hvorfor gjør han sånn? Det blir jo skikkelig dumt nå. Faen, nei, kom tilbake! Åh, jeg trodde han hadde tatt det, ja, faen da! Bra, jeg gjør det perfekt her. Oi, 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 oi. Det er, åh. Oh shit. Du må se mot meg! Jeg gjør det. Gjør du vel ikke? Det er vel! Åh, oh, der er jeg! Sånn ja! Faen, sorry, jeg hadde flyttet kameraet til siden her. Åh! Hvem er det da? Ikke gå! Jeg skal dobbeltsjekke at jeg fikk det. Faen, jeg gjorde ikke det. Det her må du putte på den der Facebook-kanalen din, altså. Det her er et fantastisk bilde. Legge til et sånt hjerte rundt. Hadde det vært det. Er det da? Se på det. Sånn! Jeg tok det! Se der, ja. Ja. Åh, det er så stygt. Var det da? Kanskje jeg kunne gjort den litt større? Sånn! Nå blir det enda bedre. Oi, oi, oi. Ja. Supert. Ja, det var bra de bildene du. Kanskje du burde bli fotograf i det spillet? Jeg vet. Det er jobben min. Jeg lager thumbnails til deg, vær så god. Ja. Sånn! Det var litt bedre, det var litt sånn mer passet. Der ja, det ble veldig bra. Åh! Wow! Wow, kom bort her! Yes! Jævlig fucker musikk! What the fuck, wow! Now's the time for applause! On the GTFO leadership of our victory, there is much to do! What the fuck? Ja, det ble veldig trippy når du sto ved siden av den der teleporteringsgreia. Ja. Nå ble jeg plutselig hivet på main quest eller sånt nå, ble vi det? At vi ble byttet til det på journalen. Ja, jeg tror det. Åja.
Vi skal vel ikke gjennom den portalen, skal vi det? Åh, oh, jeg gjorde det. Og da ble vi teleportert tilbake. Hvor faen ble jeg nå? Helt tilbake til start! Nei. Nei, det er ikke... Nei. Hvor er du? Jeg ser deg ikke på kartet engang, heller. Jeg gikk gjennom portalen. Fuck it, jeg ser ikke hvor du er. Jeg bare gjør det samme. Åja, oh, ja, vi er her ved de butikkene igjen. Ja. Ok, men det som er... Faen. Det som er her, er det... Det er vel sidequest, er det ikke det? Vi fikk en sånn der amulett-greier. Kan vi bruke den? Vi kan jo ikke bruke den! Hva er det som må gi den til vårt, da? Veldig godt spørsmål. Fuck, altså. Ei. Vi har et annet sidequest som er inni her, ja. Kan vi fast travel til et sted som er nærmere? Ja, vi kan faktisk det. Vi kan fast travel til hit. Hvor er det? Furious Gorge. Ba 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 ba. Ja, jeg vurderer det. Nå har jeg ikke... Nå har jeg ikke vært så mye i kontakt med hun. Hun har vært så opptatt i siste hun som har laget noen sånne tegninger for kanalen tidligere, vet du. Tror jeg en banner eller noe sånt. Men jeg har nesten litt lyst til å spørre om hun kan tegne... Når du har 10 år lyst til å tegne de karakterene våre, så jeg kan bruke det i tømmelsene. Ja, det var kult, ass. Faen, de er så stygge. Ja, det er de. Må få ut å tegne Ebrar. Ja. Au, fuck. Det er en rettende mann der, da. Jeg kom opp, ja. Ja, det er bra. Vi skal denne veien, ja. Ja, egentlig. Og jeg gikk feil vei, ja. Følgelig gjorde vi det. Ja, det gjorde vi. Vi gikk i feil retning, ja. Det var bare 50-50, da. Ja, det er sant. Bak deg. Men det er bra at vi ikke løper rundt med bare sverd og skjold og pil og bue og sånt her, da. Ja. Yeah, you are the bird. Don't worry, I'm sure this will be super duper easy since you're both masters of finesse. Smoothest of smooth. Oh, we can finesse. We're finesse-capable. Aww. Jeg drepte meg selv nå, eller? Jeg gjorde det, vet du. It's really adorable. Åh, det er litt. Åh, klett. Yes, let's go. Åh. Du er helt langt borti der, da! Marathon Tom er tilbake! Skal vi opp her, ja? Hei! Er du den evil wizard? Yes, jeg tar pride i å finne nye og eksciting måter til å terrorisere those infernal nerves in the village. And with this one-of-a-kind scroll, I shall unlock an ancient tomb housing a weapon more horrifying than you can imagine. Oh, terrible man. I could end him. But I did promise non-violence. A
see only one other option. Atle? Hæ? Vent på meg! Dogfish. Spørsmålet er bare hvem skal gjøre det. The fuck? Jeg spør, hva var det der? En bailer. Hadde jeg vært jo der karakteren min fra treeren, så skulle jeg sikkert ha gjort det, men... Ja, faen, det var en monster. Er det ikke Assassin's Creed Syndicate? Nei, Syndicate, sier jeg Valhalla. Er det noe som du kan ha deg med forskjellige karakterer og sånt noe? Jeg opplevde det, men så rakk jeg bare spille det ikke så lenge. Ja. Mass Effect kunne det i hvert fall. Ja, ikke sant. Hvor er vi? Er det her? Det her, ja. Jeg gjør det? Ja, gjør det du. Wow! You are so much more hot than I expect. I'm all... Kanskje du skal gå ut om? I know you feel it too. Nei, det her må jeg få med. Ja, du skal stå opp og ta bilder? Ja. Oi. Not this again. Tror ikke du kan bruke decent evnings? Curse these good looks. What? What the f- Do I look like I smash? I'm an evil wizard. I do not smash. What? Leave me alone. You'll never catch me. Hvor er han? Wow, du er skikkelig denia, Atle. I can blink a port. Don't make me try to seduce you again. Og så er det mer liksom som du gjorde da. Please, don't try to seduce me again. It makes me feel super awkward. Just let me go, I'll give you this. Var det hele questen? It will unseal an ancient cave, and within you will find a weapon. Legendary? Burde være legendary, altså hvis ikke så blir jeg irritert. I feel a great shift in the magical fabric of the universe! Did you solve our wizard problem? Ah yes, violence free here. He gave me a scroll as a sign of good faith. It unseals an ancient cave housing a weapon. Oh, here. A weapon, you say? Well, you're obviously more than capable of solving our problems without violence. Please get that weapon away from us before any more harm comes to our peaceful village. Nå skal vi inn der borte. So, that was really our best effort at seduction, huh? What? No, just warming up. yeah, just rusty is all. But we'll do it better next time. I look forward to seeing you try, nerds. Er det våpen er seriøst grønt eller noe sånt nå, så blir jeg irritert, ass. Jeg tviler egentlig ikke, ass. Det kommer til å være grønt. Ja. Da, fuck, ok. Nei, ups. Og enda en scroll. Snack? Hva faen skjer her? Snack og Jens? Did you like that poem? You can hear the rest of it at the tavern in Riper. Hello, I've got goblin permission to pass. I need to get into that cave. No, and I don't care who sent you. It's too risky. We don't want any more violence. Oh, hiding something fascist. Let's see what you got in there. If shoot him in the face is option D, I believe I can dream up more compelling options A, B, and C. Okay. Distract. Seduced. Kom igjen. That look. No one's ever looked at me the way you do. The way you make me feel. I would do anything for you. Come with me. Be with me. Let's adventure through life. Together. Oh my god. Oh my god. Absolutely. Og da, jeg hører ikke dialogen, det er at det er fotobot. Han er problemet igjen. Hey! I told you the old seduction technique would work better this time. Yeah, maybe a little too well, though. This
this little dude will not stop following us around. Sen, put on a torch. He likes us. It's kind of sweet. Is it though? Y'all do know you're gonna have to let him down. Så du peker da? Ja, tommel opp, yes. Our kids are gonna be so cute. Oi, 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 det var... ja. Det var litt raskt. Det var veldig raskt. Så jævlig. Kan du bare... da, fuck. Er det deg han er ute? Han... Tom. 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 Det er deg han er ute etter da? Neida. Nei. Hvor skal han? Ikke skrem meg sånn. Duse, duse er noe så faen som løper etter meg, liksom. Nå ble jeg seriøst redd der. Kan jeg gjøre noe sånn? Han skal det, vet du. Han skal det. Ja, det er bra det. Vi gjør nytte for seg. Kanskje vi vil ha med han resten av spillet? Ja. Han blir vår Bloodwing. Eller din Bloodwing, vil jeg si. Kan dele. Nei, det går så bra. Du skal få lov til å ha han for, seg, for deg selv. A credit to the breed. Åh, fordi var han stritt. Åh, herregud. Åh. Nå får jeg på terningen. Er det litt at jeg finner deg? To! Jeg kan tykke det bare er jeg som har uflaks. Faen. Men det er dårlig, ass. Åh, jævlig dårlig. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg fikk gledet det ned i gangen. Nei, ikke heller, ass. Au. Det må være en sjanse for at du får det, og gjør høyere tall for det, større sjanse er det noe ekte, altså. Ja. Men jeg synes det er rart at de ikke leder til det vi hadde, men nå har vi ikke rekt å se på de der lost loot-greiene, da. Ja. Ja, det er litt rart, som sagt, det at når du får Legendary, så tror jeg at jeg også fikk det, liksom. Skjønner du mye greier her, ass? Ja, det var mye badass folk her, virkelig sånn. Det var det. Eller bare er det han samme som bare peper der ut? Ja, det var et fint kompliment, det, Atle. Jeg fikk ikke med meg hva de sa en gang, jeg. Great butt, han skrøt av rumpa di. Åja. Altså, nice, det, men... Han driver jo chaseren borti der, da. Ja, han tok den. Det var ikke creepy i det hele tatt med måten han sa det på. Det tror jeg på. Faen, det er i faen! Let the magic begin! Jesus. Has anyone ever told you, you have a great butt? All right, Skrull. Mener du det? I don't like you, and you don't like me. Yes. But let's just get this done. I want that weapon. You're welcome. That scroll looks like serious trouble. Don't risk a love like this, baby. Not when we're getting started. Please, be careful. Ah, jo helt, ja. Han er forelsket, for å si det mildt. Okay, let me just read. Aperta de lotato for Aminis. Han kommer til å dø, ikke sant? Det er sjans for det. Å, der ja. Don't let them get to you, babe! Hva skjer, men? Ja, what the fuck? Han moonwalker i lufta? Der er han som begynte nå. What the fuck? Måtte bare vise seg litt fram først. Ja,
hans, ikke han? You are blocking your team from continuing. Oh, what? I am Oi, han er skjøy på det. Jeg kan se. Jesus. Der han tårte jo ikke direkt. Seriøst. How dare you wake me from my slumber? Og så bare dø. Jesus. Det føltes ut som vi var one first man der, ass. Ja. Totally. But I did learn something. And that something is this. Violence really is the answer to most things, most of the time. Hard to argue with that. Turn artifact to bench. Ikke bench er i nærheten av et spawnpunkt, hvertfall da, så det er jo... Det er bra. Fast travel. Fuckt, jeg ser ingenting etterpå, ja. Faen, det er flere point shit jeg ikke brukte. Bench. So, have you retrieved the weapon? We can live our peaceful lives without fear. Oh, yes, well, I did kill an ancient god older than the sun, but I had to. It is disappointing to hear you turn to violence, but I am appreciative of your efforts nonetheless. Kom igjen, hva slags drittevåpen er det her? Hvorfor får du ikke sett hva det er en gang lenger? Det er veldig rart, det står 190, og det er et melee damage, det er melee greier, var det ikke det? Ja, det er jo et blått våpen. Goblin's Bane, melee attacks deal 100% damage against enemies above 90%, ok. Det var ikke det verste. Det var raskt opp. Ja, det var det. Hva er speeden på tryllestaven da? Jeg ser det med en gang, ja. Ha. Ja, er vi ferdig med det området her nå, eller? Campaign challenges, 6 av 7, vi mangler bare å finne... Åh, det er 8 lucky dice i scenen vi ikke fant. Ja. Det er det eneste. Sidequest completed, 4 av 4. Nice, not bad. Vi mangler 1 scroll. Faen ble du av? Stakk ned til... Åh, snakker om... Dices, der var det en til. Skal vi se nå da, kom igjen nå. I hvert fall 2-siffra tall. Please. Det er det gløde borti der da. Åh, 20! 20? Endelig, skal vi se her noe bra da. Åh, det var... Jeg ser lilla og... Det var deilig å endelig få noe litt høyt i hvert fall. Lipstick pack. Det er jo... 20 var det høyeste, var det ikke det du sa? Noen kjempebra ting, ja. Er det... Hvordan er det i forhold til det jeg har? While action skills active increase. Hvis det er 50 på den da, men jeg tror det går greit. Tror det er verdt det. Var det en 486? Den hadde... Jeg kan ta compare. Jeg kan bare gjøre sånn på den. Da skal vi reach. Dump in my bag. Skal du ha det skjold her, eller? Seriøst! Hvor mye var det på? Men da jeg kan kaste ut, så kan du sammenligne det. Det er litt skils på denne tingene. Men det er 486 på, liksom, selve skjoldet. Åh, nice. Da
det er litt høyere enn det jeg har nå, men det har det nå litt bedre ability, synes jeg. Veldig da, skal jeg kaste litt her. Så der ja, nice, nice. Thank you. NP